aldri opplevd før at alt av tanker har blitt borte. Det fantes ikke én eneste tanke. Det var bare meg og så dette her nærværet som lå så tungt. Og jeg visste at det var nå er jeg innenfor det. For herlighetens rone, nå skjer det noe. Det var helt utrolig, i hvert fall for meg, så jeg kan si for meg. Og få lov til, når Ir kommer og forteller meg at det kommer nesten 30 stykker tilreisende, så tenkte jeg, wow, altså det her, nå, vi står her ikke forundret over, kanskje mer forundret over det Gud gjør her i Ballangen og her i menigheten. Og det her er Guds verk, ikke menneskeverk. Og tenk på Lykkeegels nærhet. Jeg måtte gå bort og kikke der i dag. Var det der jeg lå? Ja. Og ha tid. Ja. Fantastisk. Takk skal du ha. Si opp og si det. Så klarer hun tøtta der borte. To små kapitler. Og fikk med det ene over ørene etter min. Jeg leste 18 ganger. Ja. Liksom, hør meg, tro meg, følg meg. Ja. Jeg ser meg, for det står der. Ja, det står der. Ja. Det står der. Jeg har lest Bibelen faktisk uten en. Jeg var ikke til stede selv. Jeg sa ikke selv hva jeg hadde lest. Men ifra nu av. Ja. Og da leser det det står. Yes. Jeg er like spent på alle møtene, hva Jesus vil gjøre. Og hvordan møter blir, det vet man jo aldri. Men det er faktisk mulighet til å bli bedt for. Det er mulighet til å få en samtale hvis man har lyst til det. Vi begynner med en sang, og så har vi en sang. Vidunderlig navn, sønn av Gud.
varsågod Solfrid. Scenen är din. Jag ska dansa eller så. Nej. Och det är fint att säga scenen är din. Jesus, at vi får lov å bare samles, vi får lov å bare være normale mennesker, og får lov å le, og ha humor. Ikke ta oss selv så høytidlig, men at vi kan få lov å bare samles om deg, og du er like heldig uansett om vi ler eller klapper, men du er akkurat den samme. Du er den samme på mandag og tirsdag, onsdag og torsdag. Jeg bare takker deg, Jesus, at vi kan få lov å bare leve innenfor ditt åsyn, alltid. Og bare være helt normale i Jesu navn. Det er noe å takke for det. For lov å være normal. Går det greit med lyden? Hører du greit? Ja, jeg må bare sjekke det. Skal jeg prøve å la stemmen min bære. Godt å se noen nye ansikter. Jeg har fått hilset på så vidt det er. Folk jeg ikke har sett på en liten stund, så jeg var ekstra glad for å se. Sånn blir det neste gang jeg kommer tilbake og ser dere også. Da blir gjensynsgleden enda større. Det er kanskje litt rart å bare komme inn sånn, så snakker vi om en helg som om dere ikke har liksom... Men det er jo fordi at vi kommer på denne måten, og dette møtet her tilhører helgen. Det er ikke sånn at du bare plutselig lander inn her, og så skal du liksom bare... Du har jo gått glipp av masse. Jo, du har gått glipp av en del, men Jesus han vet at du er her i dag. Så han gir deg det du trenger i dag. Så det er... Vi har hatt en helt fantastisk formiddag. Vi annonserer ikke møte på søndag formiddag, men da samles vi, og så snakker vi om og deler både bønn og lovsang, og så forteller vi litt om hva vi har opplevd med Jesus. Og de er så inspirerende, og vi blir så glad av det. Hun har bakvakt, så derfor så har jeg telefonen på. Hvis du har din på, så bare slå meg av. Ja. Sånn er det når man både jobber og ja, sånne ting. Jeg føler meg jo som hjemme, så jeg burde jo liksom hver gang sagt liksom, jeg er også sånn der, tusen takk for at jeg får lov å komme og alt det der, men jeg glemmer det jo, jeg jo, fordi at jeg kjenner at det er så godt å bare være her. Nå har jeg vært her en stund, og ja, men jeg er veldig glad for at vi får lov å komme, altså, for det er ingen selvfølgelig for meg. Absolutt ikke. At den røde løperen, den legges ut for Jesus på dette stedet. Og så får vi lov å bare gå på den. For noe er gjort i forkant. Og det synes jeg er utrolig godt. Og jeg er utrolig glad for det at, kanskje, hvis det er noen som har sett at jeg har pillet på en mann her, så er det min mann, altså. Det er min mann. Det er han som sitter på siden der. Hvis du synes jeg stryker litt mye på en spesielt, så er det fordi det er min mann. Jeg er veldig glad for at han er med meg. For det er ikke så ofte han får vært med. Og jeg vet Jesus har brukt han veldig mye denne helgen. Han bruker han veldig mye hjemme også, men det er for en gang skyld så har han muligheten til å være med, og det er jeg veldig glad for. Det er jeg som står for mesteparten av snakkingen herfra, men bare vent til du treffer han nett på der. Der får du ikke stoppe han. Han elsker en-til-en samtaler, så det... Og de er gode. Rett og slett. Jeg har jo ikke preket meg to. Jeg stoppet i noe som står i Kolosserbrevet. Så hvis du har med deg Bibel, så må du gjerne slå opp med meg i Kolosserbrevet. Kolosserbrevet, om du liker det språket i stedet. Kolofenomenabelt. Jeg er veldig glad i Kolosserbrevet, jeg er veldig glad i alle brevene og alle alt egentlig. Men i Kolosserbrevet 4 så stopper jeg det nå i dag som jeg har lyst til å dele med deg. Nå skal jeg se om jeg greier å dele det sånn som jeg skal da. Det er jo alltid. Sånn. Kolosserbrevet 4. Og hvis du ikke har med deg Bibelen, så skal jeg prøve å lese høyt og tydelig, så du får med deg hva det står. Og ifra vers
vers 2 så står det: «Vær vedholdende i bønnen, så dere våker i den med takk til Gud. Be også for oss, sier han, at Gud må åpne en dør for ordet, så vi kan forkynne Kristi mysterium. For det er for dets skyld jeg er i lenker. Be om at jeg kan åpenbare det ved å tale som jeg bør», sier Paulus. Og siden jeg ikke har vært frelst hele livet mitt, så har jeg vært ganske interessert i, ja, du kan jo selvfølgelig være frelst og være interessert i det, da det var jo så fint noen gjorde det. Men i hvert fall, jeg var sånn, jeg elsket mysteriumet fra jeg var barn. Agatha Christie var den beste bøken, jeg trålet alle hyller i biblioteket over at jeg elsket mysteriumet. Altså dette her med at det var noe som var skjult, og noe som det var mulig å finne spor, sånn at det var mulig å finne ut hva dette mysteriet, og løse dette mysteriet. Jeg elsket sånne ting hvor du hadde denne muligheten til å gjøre sånne ting. Og sånn, alt som hadde med, liksom, som ble kalt sånn mysterium, synes jeg var kjempespennende etter hvert som jeg vokste opp. Og så når jeg ble frelst, så tenkte jeg, hva var det slutt på det? Da kunne man liksom ikke holde på med mysteriumer. Men så står det jo om det i Bibelen. Akkurat det ordet her, så da tenker jeg, det er jeg innenfor. Jeg leste ikke Agatha Christie lenger, for da har jeg ikke tid til, det har jeg ikke lyst til heller, for jeg synes det er så spennende det som står i Bibelen, så da så fan at det skal gjøre litt. Jeg er stolt av det også. Han sier altså, han snakker her om bønn, at man må være vedholdende i bønn, sånn at dere våker med takk til Gud. Og så ber han altså om forbønn. Som en forkynner så ber han om forbønn i dette brevet. Om at Gud må åpne en dør for ordet, så vi kan forkynne Kristi mysterium. Er det et mysterium? Er det noe her som han har som en oppgave å forkynne? Altså det kalles Kristi mysterium, og da tenkte jeg, mysterium, ja, det liker jeg. Og så sier han igjen i neste setning, så sier han, for det er for dets skyld jeg er i lenker. Altså for, på grunn av mysteriet. Så sitter han i fengsel. Det er litt baklengs. Men det er fordi han forkynner altså dette Kristi mysterium. Og så ber han om at han sier, be om at jeg kan åpenbare det, altså mysteriet, ved å tale som jeg bør. Men jeg tenker, da blir jeg nysgjerrig. Hva i all verden sånn er det han snakker om? Er det noe jeg har gått glipp av? Jeg er jo så nysgjerrig, at jeg går glipp av noe, det liker jeg ikke. Så jeg tenkte, hva er dette Kristi mysterium? Så jeg kikker litt på det da. Og så står det da en henvisning til Matteus. Men da er vi Matteus igjen da. For dere som er interne her, så har jeg rotet rundt i Matteus nå i hele helgen. I Matteus, i kapittel 13, så kommer dette igjen. Der kommer det i kapittel 13 og i vers 11. For altså her, Jesus han bruker jo lignelser, ikke sant? Så disiplene de spør, hvorfor bruker du det? Altså, hvorfor taler du til det med lignelser? Og så står det i vers 11. Han svarte dem og sa, fordi dere er det gitt å få kjenne himmelenes rikes mysterier. Men dem er det ikke gitt. Altså til disiplene, til de som kjenner Jesus, er det gitt å kjenne himmelenes rikes mysterier. Enda mer spennende, i hvert fall for meg da. Jeg håper det er litt spennende for deg også. Fordi dere er det gitt å få kjenne himmelenes rikes mysterier. Jesus han har en helt spesiell fortrolighet med de som kjenner ham. De som er sammen med ham, de som er i nærværet hans, de som får lov til ved å tro på hans navn, så får de lov å komme så tett inntil at Jesus avslører hemmeligheter for dem. Ting som er skjult for andre folk. Ting som andre ikke forstår, ting som kanskje andre ikke på noe som helst vis har lyst til å vite engang. Men som en kristen, så får du del i noe
som egentlig skjult for alle de andre. Og det står da, for jeg har en studiebibel, og der står det noe om det at det lovede riket skulle forkynnes på en ny måte. Altså det var en endring i hvordan ting hadde vært i Gamle Testamentet, og om dette med Guds rike og alle disse her tingene. Dette riket, som også ble snakket om innledningsvis her i Fader vår, kom med ditt rike, som i himmelen så opp på jorden. Guds rike midt iblant oss. Dette er en hemmelighet. Så vi kan få utforske hva betyr det at Guds rike er midt iblant oss her og nå. Betyr det at som i himmelen, så opp på jorden, kan være mulig her og nå? Ja, men er det ikke bare greit å ha billetten til himmelen da? Er det ikke det vi har forkynt om? Bare sørg for å komme deg akkurat på innsiden av døra. Så er du sikker på at du i hvert fall er frelst. For vi vet jo det at når vi kommer til livets slutt, så er det jo, det er jo egentlig begynnelsen. Og spørsmålet er, hvor har du tenkt å tilbringe evigheten? For det er en evighet. Det er det. Hvor skal du tilbringe det? Men det er jo ikke det som er målet. Altså slutten er jo ikke målet. Det er jo reise. Vi får lov å reise og utforske himmelens rikes realiteter på jorda. Og her er det fantastiske ting, skjønner du, som vi kan få lov å utforske. Men vi skal videre. Du skal få lov enda litt mer, for det er ikke bare at jeg nylig snakker om disse her mysteriene som det er noe jeg bare plukker ut. Så vi skal til Romerbrevet, kapittel 16. Det er nesten som et bibelstudium, men det tåler du. Vi må jo ha bibel når vi i et menighetslokal. Da synes jeg da virker vi. Skal jeg se om jeg har montert meg riktig. Romerbrevet 16. Og ifra vers 25. Så hos meg så står det som overskrift åpenbaringen av evangeliets mysterium. Så står det, men han som er mektig til å styrke dere etter mitt evangelium, og forkynnelsen av Jesus Kristus, etter åpenbaringen av det mysteriet som det har vært tiet om i evige tider, men som nå er kommet for lyset, og etter en evig Guds befaling med profetiske skrifter er blitt kunngjort for alle folk for å virke troens lydighet. Han, den eneste vise Gud, ved Jesus Kristus tilhører æren i all evighet. Amen. Og skal du få ett skriftsted til, så skal jeg slutte å hamre et bibelvers. Og det står i 1. Peters brev. Vi er fortsatt i Nye Testamentet. Slutt litt med å finne fram, for det er mange ganger man sliter litt med det. 1. Peters brev, kapittel 1. Her kommer det en rekke bibelvers, men du skal bare holde tunga rett i munnen, så skal vi klare å komme oss igjennom her. 1. Peters brev, kapittel 1, og fra vers 3. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, som etter sin store miskunn har gjenfødt oss til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Til en arv som er uforgjengelig og uflekket og uvisnelig, og som er gjemt for dere i himlene. Dere som ved Guds makt blir holdt oppe ved tro til den frelse som er ferdig til å bli åpenbart i den siste tid. Derfor jubler dere av glede, selv om dere nå en liten stund nødvendigvis har sorg i mange slags prøvelser. Og dette skjer for at deres prøvede tro, som er langt mer kostbar enn det forgjengelige gull som jo lutres ved ild, skal finnes til lov og pris og ære ved Jesu Kristi åpenbarelse. Han elsker dere, enda dere enda ikke har kjent ham. Han tror dere på, enda dere nå ikke ser ham, og dere fryder dere med en usigelig og herliggjort glede. Når dere vinner fram til endemålet for deres tro, sjelenes frelse. Og om denne frelsen, nå må du følge meg hvis du har sovet fram til nå, så nå må du være på tide. Om denne frelsen
var det profetene gransket og ransaket, de som profeterte om den nåde som dere skulle få. I det de gransket hvilken eller hva slags tid Kristi ånd som var i dem, viste frem til når han forutvitnet om Kristi lidelser og herligheten deretter. Vi får håpe det i orden. Ser det så det greit ut der ute? Nei. Jeg er fast hit. Da gikk det vel bra, håper jeg. Nå mistet du ikke poenget, håper jeg. Fort gjort. Derfor så får hun igjen. Om denne frelsen var det profetene gransket og ransaket, de som profeterte om den nåde som dere skulle få. I det de gransket hvilken eller hva slags tid Kristi ånd som var i dem viste frem til når han forutvitnet om Kristi lidelser og herligheten deretter. Det ble åpenbart for dem at de ikke tjente seg selv, men dere, med dette som nå er blitt kunngjort for dere, med dem som forkynte dere evangeliet, med den hellige ånd, han som ble sendt fra himmelen, dette som englene traktet etter å skue inn i. Amen. Profetene, det var jo de som gransket skriftene og undersøkte og skjønte at noe var på gang. De kjente at Gud prøvde å fortelle dem at han hadde en fantastisk plan. At han hadde en frelsesplan, at han hadde en redning. Men dette var skjult for profetene. De fikk sånne små glimt innimellom. Men de granska skriftene. Vi har hørt det skal komme. Det er en messias, men når kommer han? Hvordan? Og de lengta, og de så fram til disse tingene. Og de venta på at skriftens ord skulle oppfylles. Og det de lengta etter, det står vi i dag. Det de ba om, det som jobba i systemet deres som de enda ikke hadde sett, det ba de til Gud om. De ba han om å vise dem hva er det som skal komme. Og de granska skriftene, og hele Guds fokus var på dette som skulle skje. Og så kommer Jesus. Og han var full av nåde og sannhet. Og de forstod det ikke. Messias, Guds sønn, kom til jorda og gikk midt iblant menneskene. Og de forstod det ikke. De forstod ikke at hemmeligheten, det var Kristus. Håp om herlighet. De forstod ikke det. Når bønnesvaret stod der midt iblant dem i Israel, i Jerusalem, så forstod de ikke at det de hadde bedt om, og søkt om, og leita etter, og tenkt på, og leita i alle slags forskjellige, alle religioner, og alt dette her som de hadde ventet og lengta på, det sto rett foran dem. Og de så det ikke. De bare fortsatte å la det være et mysterium. Skal lure på når han kommer. Og så fikk de ikke med seg at han faktisk kom. Skal lure på når disse profetiene skal oppfylles. Og de gikk forbi når han ble korsfestet, og de så, ja, det er han da, ja, han der da. Ja, det kunne jo kanskje vært han. Men nei, han er jo ikke sånn som vi trodde. Han var jo så normal. Han var jo en av oss. Det kan jo ikke stemme at det her skulle være den salvede Messias. Paulus, han sier det første, han sier at det hjelper meg, be for meg, sånn at jeg kan formidle dette her. Fordi jeg påstår at han er Messias, så putter de meg i fengsel. Fordi jeg sier
fengsel, men han klaga for at han ikke fikk lov å fortelle det. Han satt ikke og sutra og klaga for at han var linka på hender og føtter og ikke fikk gjort noen ting, for evangeliet fritt. Han sa be for meg at jeg må få fortsette å fortelle dette, denne sannheten, dette mysteriumet som alle gransker i. Jeg har funnet løsningen. Jeg har svaret. Svaret er Jesus Kristus kommet i kjød. Jesus Kristus korsfestet. Jesus Kristus oppstått fra de døde. Jesus har kommet. Han er Messias. Men folk vil ikke høre det. Og dette mysteriet, det inkluderte også dette her med at det var ikke kun for jødene. Det var ikke kun for Israels folk. Og det var jo enda mer sjokkerende, for de var jo de utvalgte. Det var jo vi som skulle arve. Det var jo vi med all vår religiøsitet og alle våre fine kapper og dusker og bønner og alt sånt. Og vi som har vokta tempelet i alle år. Vi som har sørga for at arken har blitt godt skjult. Altså, han var jo så skjult at ingen skjønte at han ikke var det. Det er en helt annen historie. Disse her som hadde opprettholdt fasade i så mange år i påvente av å håpe at de ikke skulle bli avslørt i prosessen mens de ventet på Messias. De forkastet at svaret var rett foran nesa på dem. Mysteriumet var ikke lenger et mysterium. Men de tenkte, hvis det er noe som skal ha det, så er det oss. Det er jo vi som har skjønt det. Det er jo vår kirke som har skjønt det, er det ikke det? Det er jo bare vi som kjenner ham slik han er. Er det ikke det? Jeg må spørre. Det er bare et sånn enkelt spørsmål. Det er ikke et ledeverk heller, håper jeg. I dag så leiter folk i mysterier. Fordi de synes det er spennende. De er innom masse forskjellige trosretninger og forskjellige slag. De utforsker det ene etter det andre, og de elsker det mystiske. De tiltrekkes av det. Fordi det er noe liksom uforklarlig, og det er litt spennende, og det drar dem. Men de klarer ikke å se at det de leiter etter står rett foran nesa på dem. Det alle mennesker ser etter, er rett foran nesa på dem. Og det har et navn. Og det har to bein og to hender og to øyne og to ører og en nese. Og det er Kristus midt iblant oss. Jesus lever. Amen. Og Jesus er svaret. Og det eneste svaret. Ja, men det blir for enkelt, Solfrid. Dette er alt for enkelt. Jeg vil heller ha litt mystisisme, for da blir det liksom litt sånn spennende. Jeg skal fortelle deg, jeg har vært det. Jeg har rotet rundt i alt. Det, altså alt, hva som helst, bare jeg ikke måtte innom han Gud, for han synes jeg var veldig kjedelig. Men det var mitt liv. Altså jeg tenkte, hva som helst, for jeg hadde et så feil gudsbilde, jeg trodde at jeg hadde skjønt det, jeg trodde jeg var mye bedre, jeg tenkte bare, hvis vi bare har kjærlighet, det er kjærlighet i trær, og i busker, og i jord, jeg vet ikke, og alt, og kan du si, og jeg trodde på magnetbånd, og steiner, og krystaller, og jeg leste bøker opp og ned, og i mente, og hadde jeg hengt meg akkurat, hvis jeg ikke hadde vært frelst akkurat nå, så hadde jeg sikkert vært inne i både yoga, mindfulness og alt mulig, jeg hadde vært der, hva som helst, bare jeg slipper å forholde meg til den boka her. Løsningen er rett foran nesa på. Alle folkeslag. Alle er inkludert. Alle er velkommen. Absolutt alle, uansett hva de tror på, hvem de er, hvor de kommer ifra. Alle er velkomne, for Jesus han sier bare, kom til meg, alle dere som strever og har tunge byrder. Og jeg vil gi dere hvile. Svaret er rett under nesa på deg. Ja, men du skjønner ikke sånn at jeg har slitet med at jeg tenkte det. Jeg har
flott og snill og skal hjelpe til. Ja. Men det hjelper jo ingenting. Det hjelper jo bare en kort tid. Jeg kjenner en som helbreder permanent, ja. Mye billigere. Mye enklere. Løsningen er rett under nesa på oss. Kristi mysterium. Jesus frelser fra all sykdom, all synd, alle plager. Vi har tro på ham. Vi søker så mange løsninger alle andre steder. Eller vi kan, kanskje vi da gå over i religiøse øvelser, for det er jo også viktig når man er kristen. Da holder vi på med dette her, at vi da kanskje tenker at nei, vi må be mer, og vi må faste mer, vi må lese mer, vi må gå på mer møter, vi må gå på flere konferanser, vi må bli mer hellige, og så blir vi som sånne prippende religiøse folk som tror vi har fått det til. Og så skremmer vi vett av vanlige folk. Det er bare en som har fått det til, og det er Jesus. Løsningen ligger rett foran oss på dette mysteriet. Og ved å forkynne den sannheten, så kaller de oss for dårer. Jeg husker det at det før så var det sånn at vi sa liksom at altså hvis en eller annen ble frelst da, som kanskje hadde slitet litt, så sa han, ja, du trengte det, du, ja. Du trengte, men ikke jeg. Og jeg husker at jeg, rett før jeg selv ble en troende, så hadde jeg en venninne som jeg var skikkelig uvenner med. Altså, jeg er sikker på at jeg kunne... Ja, det var veldig... Man er veldig uvenner når man ikke kjenner Jesus. Det var veldig, veldig, veldig. Og kan du si, når hun plutselig ble frelst, så tenkte jeg, ko-ko! Ja, hun trengte det i hvert fall. Det var min. Mm. Og så hørte jeg da om folk, andre folk også, og jeg med en gang, ja, det var jo, det er fint for deg. Ja, men jeg klarer meg selv. Trenger ikke noe Gud, jeg er for svake mennesker. Du vet hvor mange ganger jeg hører det, jeg er for svake mennesker. Jeg skal fortelle deg at du skal være jammen være sterk for å være kristen. Du skal være veldig sterk for å tørre å tro, og tørre å våge å satse livet ditt på at han er svaret du leiter etter. Du skal ikke noe pingle for å tro det, altså. Og du skal være rimelig sterk for å våge å si til din familie og dine venner, jeg tror på Jesus. Det skal jeg bare si deg, da er du sterk, du er ikke svak. Du er sterk når du tør å stå for noe. Du er sterk når du tør å si, jeg har funnet en mann som heter Jesus. Jeg ble ledd ut, ja. Når jeg ble frelst. Og jeg som synes jeg hadde fått det til så fint, jeg synes jeg var ganske perfekt, jeg trengte ikke Jesus. Jeg hadde jo alltid ordnet alt, jeg var jo så flink av det. Mannen min, han fikk jo høre det at han snakket om denne kjæringen, de var blitt religiøs. Plutselig så var jeg ikke invitert på noen av festene lenger. Ingen av bursdagsselskap, ikke engang tuppevareparty. Jeg kan ikke fordra tuppevare, men da hadde jeg lyst til å bli mitt. Jeg ble ikke mitt. Jeg var ikke velkommen noen plass. Du skal være rimelig tøff. Og sterk. Det er ikke for svake mennesker det der. Du er sterk når du våger å tro på Jesus. Og våger å stå for deg. Da er du sterk. Ja, jeg mistet mye. Men jeg tenker at mye av det jeg mistet, det var jammen ikke noe å ha heller. Jeg slapp å ha vondt i huvudet på søndagsmorgen. Og var ikke bare morgen heller. Jeg slapp å finne
på løgner som skulle erstatte løgner, som skulle erstatte enda mer løgner til slutt, at jeg gjorde så mye at jeg trodde det ikke selv. Jeg tenkte i all verden sånn, jeg trodde ikke på mine egne løgner engang, det ille. Jeg slapp og måtte late som jeg fikk det til, for alle skjønte jo at jeg hadde ikke fått det til, for jeg var jo svak. Jeg kunne få lov å være sammen med mennesker som trodde på det samme som meg. Jeg kunne få lov til å bare komme og si ganske så enkelt at Jesus, jeg skjønner ikke et skvatt, men jeg tror på deg. For jeg må si, jeg skjønner ikke så mye av dette her, og jo mer jeg skjønner, jo dummere blir jeg. Det høres sikkert veldig merkelig ut for deg. Men altså, jo mer jeg tror at jeg har skjønt, jo mer jeg skjønner at jeg ikke skjønner noen ting. Det er et stort mysterium for meg, at Jesus kan elske meg. Det er rot det her. Altså, du sier kanskje på meg, kanskje på et, kan hende jeg for en gang skal se litt røddig ut, men jeg er ikke særlig røddig, altså. Og det, vi snakker ikke om det. Men jeg tenker, hvordan er det mulig? For altså, vi vet jo historisk, så vet vi at det er dokumentert at Jesus døde. Så det er liksom ikke en sånn eventyr. Altså, hvis du kan litt historie, arkeologi og vitenskap, så vet du at det er bevist. Det er faktisk bevist at Jesus døde og stod opp igjen, og at han har gått på jorda og alt det her. Så kan du si, det er ikke en fantasifigur. At han var villig, han var uskyldig, det skriver de også. Ikke bare i Bibelen, altså, de skriver det også. At en uskyldig person var villig til å ta og dø for solfri. Ubegripelig. Du fikk ikke tro over slags grot jeg var når han fant meg. Det var ikke mye å rope hurra for, skal jeg bare fortelle det. Jeg trodde jeg var bra da. Det er et mysterium. Men han har laget oss. Han har skapt oss. Han har skapt mennesket i sitt bilde. Og det står det at han så, og han sa det var godt. Han skapte oss ikke til å være religiøse, snerpete personer. Han skapte oss til å være sammen med ham. Og ikke noe mer enn det. Og til å bare ta imot hans kjærlighet, og ikke noe mer enn det. Og til å være glad i oss selv, fordi han er glad i oss. Og når vi er glad i oss selv, så er vi glad i andre, og når vi er glad i andre, så oppfører vi oss ordentlig. Veldig enkelt evangeliet min pakka. Hvis du da putter i Jesu navn opp, og så blir det veldig heldig og fint. Paulus forkynte Kristi mysterium. Dette evangeliet om frelse for alt folket. Ser jeg juleevangeliet, ikke sant, som alle synes er så fantastisk. Vet du, når disse her englene kommer da ned, og så forkynner de. Så sier de, jeg forkynner dere en glede. Og så sier de, en glede for alt folket. En glede for alt folket. Mysteriet er Kristus i oss. Håpet om herlighet. Døra er åpen for alle slags mennesker. Alle har Gud gitt det her til. Og det eneste måten å få ta imot på er å si ja takk. Kristi mysterium. At nåden er nok. Kristi mysterium heter Jesus. Løsningen er rett under nesa på oss alle sammen. Hvem er det ballangen ser etter? Menneskene her, kanskje de leiter etter fred i å sitte og glo på såpeoperaer. Eller kanskje de leiter etter fred i en flaske, eller kanskje de leiter etter fred i å stå og prate sladder om naboen, eller
Altså, så er bare vanlige mennesker sånn som folk er. Men så ser de ikke. Det de ser etter er rett under nesa på dem. De trenger ikke å lete lenger. Og det er den her kvinnen ved brønnen, vet du. Som kom midt på dagen, for ingen likte henne i det hele tatt. Og hun måtte liksom snike seg unna, for hun hadde ikke gjort alt så veldig bra. Hun hadde hatt en del kjærester. Hun hadde hatt en del forhold. Hun levde som samboer med en som ikke var hennes egen mann en gang. Og Jesus møter henne der. Han fordømmer henne ikke i det hele tatt. Han snakker med henne ansikt til ansikt. Så sier han, hvis du visste hvem som bød deg å drikke. Hvis du visste hvem jeg var. Hvis du visste hvem du egentlig snakker med. Hvis du visste at jeg er løsningen din. Da ville du bedt ham. Da ville du bedt om å få det. Hvis du skjønte at jeg er den jeg sier meg å være. Og heldigvis så skjønte den damen hvem han var. Og når hun skjønte det, så trodde hun det. Og så tok hun imot det. Og så ble jeg faktisk en av de første kvinnelige evangelistene. For hun løp ut i byen og fortalte til alle. Enten de ville høre eller ikke. I byen. Så fikk de høre. Se, jeg har funnet en mann. Det skulle ikke være Messias. Jeg tenker det var sånn, herligheten, kommer du? Hvem er du for en mann som skal komme her og fortelle oss det? Messias, han har vi jo ventet på kjempelenge. Og godt mulig, hun bare tok tak i brøstkassa på det, for hun hadde ikke noe tape det hele tatt. Jeg har funnet mann! Altså, det er sånn som jeg kunne finne på det da, når jeg var litt frest, ikke sant? Ja, men jeg har jo finnet, jo! Jeg har jo funnet sannheten, jeg har funnet løsningen, jeg har funnet det som vi alle leiter etter for å få fred. Det som vi leiter etter på alle de feil plassene. Jeg vet ikke hvor mange hun måtte røske i skjortekraven og dra i. Men de kom. De kom for å se. Kan det være noe i dette her som hun driver og rabler om da? Hvor godt hun gjorde det. Og så kom de, og så fikk de møte Jesus. Men nå tror vi ikke bare fordi hun sa det. Så fikk de sin egen tro. Vi fikk lov til å gå og avsløre Kristi mysterium. Jesus kommet til jorda for å frelse. Og fikk lov til å ta ut på forskudd før han døde og stå opp igjen. Jesus er så ukomplisert. Det er bare vi som gjør han så utrolig vanskelig. Det er vi som på en måte prøver å gjøre oss gode nok for at han skal se på oss og offre oss et blikk. Men før verdens grunnvoll ble lagt, så kjente han deg. Og det står, for så høyt har Gud elsket verden at han ga sin sønn den enebårne. For at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Han elsker verden før den rakk å oppføre seg ordentlig. Jeg var i verden. Jeg oppførte meg ikke ordentlig, men han elsker meg før det, og det gjelder deg. Så det er ikke lenger et mysterium. Det er ikke lenger en hemmelighet. Du kan få lov å fortelle de rundt. Så mye du vil at jeg vet at svaret du leter etter heter Jesus Kristus. Og for meg er han den han sier seg å være. Han er mer enn det jeg forstår. Han er den som jeg leser om i Åpenbaringsboken. Og han er stolt, og han er sterk. Han er kledd i herlighet.
Hvor det står at han er allmektig. Hvor det står at han har øyne som ildslur. Det står at det går et sverd ut av hans munn. Han er ikke en liten baby jeg vogger på julaften. Han er ikke en tynn og bleik mann på et kors, med så vidt det er litt av blodstriper på. Han er den levende, allmektige og sanne Gud som går i forbønn for oss hver eneste dag. Han er den levende, ekte sønn av hele himmelen som har kommet til jord for å redde meg og deg og dro opp igjen for å klargjøre og gjøre klart så når vi kommer og skal toge inn i himmelen så står han der klar og sier velkommen hjem. Han har all makt i himmelen og på jord. Han sier, i mitt navn, når dere ber, så skal jeg gi det som dere ber om, for at min far skal bli herliggjort. Han sier, meg har gitt all makt i himmelen og på jord, gå derfor ut. Himmelen og himmelenes mysterier er bare så enkelt som Jesus Kristus. Midt i blant oss. Og vi har kjent hans nærvær denne helgen. På fredag så var det som om jeg nesten ikke kunne puste her, for Guds nærvær var så enormt. Hele lørdag så kan vi fortelle om mennesker som møtte Gud så enormt. Ikke bare som en sånn teoretisk greie, de fikk berøring av himmelens konge, fysisk. Det var lørdag på dagtid og lørdag på kveldstid. I dag på formiddagen så kom det vitnesbyrd og fortalte den ene etter den andre om hva de hadde opplevd med Jesus. Jesus lever. Han lever i dag, han er ikke noen død teori. Han lever. Og han lever fordi han elsker deg. Og han lever i deg. Hvis du tror på han og tatt imot han, så lever han i deg og gjennom deg, og han er foran deg og han er bak deg og han er under deg og han er over deg. Han omgir deg på alle kanter. Han skal aldri slippe deg, han skal aldri forlate deg. Ingenting kan rive deg ut av hans hånd. Ingen verdens ting, uansett hva du gjør eller ikke gjør, så er du så høyt elsket av himmelen at hele himmelens englehær står i full givakt og bare venter på at du skal komme hjem. Paulus havna i fengsel for sin tro, og Gud redda han ut igjen og igjen. Jeg vet ikke om det vil komme en dag hvor jeg kanskje må det. Men kjære tid, jeg får stå til. Jeg har finnet svaret. Jeg har finnet den perlen jeg leter etter. Jeg har finnet den skatten. Og det er verdt det. Absolutt verdt det. Så det var min lille hilsen til deg i dag, som jeg kjenner Jesus har lagt i hjertet mitt. Jeg håper du forstår at du ikke trenger å lete mer. For han er rett foran deg. Og hvordan kan du si det? Jo, vi pleier å si det igjen og igjen og igjen, at hvor to og tre er samlet i mitt navn, sa Jesus, der er jeg midt iblant dere. Og Jesus kan ikke ljuge. Så han er så nær deg som han får lov. Og hvis du kjenner etter, så kan du nesten kjenne pusten hans. Han er så nær som han får lov til å være. Og det er utfordringen min, hvor nære får han lov til å være? Hvor mye vil du slippe han inn i ditt liv? Inn i din hverdag, inn i problemene dine og løsningene dine. Vil du slippe han, vil du ta han med deg hjem? Eller skal du bare ha noe på møte? Det er et spørsmål.
spørsmål som runger i hodet mitt, så jeg tror at det er Jesus som sier. Han sier bare, kan jeg få bli med deg igjen? Og da håper jeg svaret ditt er ja. Selv om du har gått med Gud i mange år, eller kanskje så vidt bare kjenne, kan jeg få bli med deg igjen? Og hvis svaret ditt er ja, så har du løsningen på mysteriet. Rett under huden til enhver tid. Kan vi be sammen? Jesus. Jesus, jeg bare takker deg for at du viser deg for hver den som ber deg om det. Takk, Jesus, at du ønsker at vi skal bli kjent med deg. Og ønsker at vi skal lære å forstå at du er alt vi trenger. Du er vår lege. Du er vår rådgiver. Du er vår advokat. En av damene dine er til og med under. Du er vår visdom. Du er, uansett hva vi trenger, så er du bare. Jeg ber, Jesus, om at du skal virkelig la folk få oppleve hvordan du går mellom benkeradene. Hvordan du stopper opp foran den enkelte og sier, får jeg være med deg igjen? Jesus, jeg ber om at du skal berøre mennesker her og nå. At jeg skal bare få kjenne det. Jeg ber om at all frykt og sånt bare skal forsvinne. At det er, for det er ikke farlig. Jeg ber om at jeg skal få kjenne en fred. Jeg må kjenne at det er godt å tenke, åh, endelig med svaret rett under nesa. Himlenes mysterium. Guds rike midt iblant oss. Takk, Jesus, at det skal være som i himmelen, så opp på jorden. I himmelen er det ingen sykdom. I himmelen er det ingen skam. I himmelen er det ingen synd. I himmelen er det ingen smerte. Takk, Herre. Kom med ditt rike. Kom med ditt rike. Berør oss i kveld. Så som du vil. Jeg ber i ditt navn, Jesus. For det har du sagt at vi får lov til. Og i ditt navn, Jesus, så løser jeg ut helbredelse. I ditt navn løser jeg ut frihet. I ditt navn, Jesus, løser jeg ut gjennombrudd. I Jesu navn løser jeg de som er bundet av angst. De som er bundet av forskjellige typer frykt. I Jesu navn så bare bryter jeg alle lenker og bånd av avhengighet, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk for frihet i ditt navn. Du er til sånne type møter som det her, men det som er vanlig nå er at vi går over i det vi kaller ettermøte. Og hvis du ønsker forbønn, eller samtale, eller noe som helst, så er du velkommen til å eventuelt komme frem, sitte eller stå, eller bare vinke på en av oss. Dere som har vært med på dette før, dere vet hvordan det funker. Men hvis du kjenner at, ja, nå synes jeg har fått nok solfrien, jeg synes det er bra, så tror jeg at det byr på kaffe ned i kjelleren. Det er frihet i Guds hus. Det er frihet. Og du kan få lov å være her, eller du kan få lov til å sette deg ned og prate med noen. Du kan få lov til å bare være deg selv. Og hvis du ikke kjenner Jesus sånn som jeg snakker om, så kom og snakk med en av oss, så skal vi ordne det. Så skal du få lov å bli ordentlig kjent med ham.
Det er ikke noe hokus pokus, og det er ikke noe jeg skal skrive i avisa. Jeg skal ikke ta det på film en gang, selv om det er en sak mellom deg og Jesus. Takk skal du ha. Vi får litt musikk på det. Så kjenner du etter hva som passer for deg. Vær hel eller lov. Må det gjøre takk for. Så la meg komme opp igjen nå. Takk deg, Jesus, for det at du er den samme i går og i dag til evig tid. Takk deg, Jesus, at du tar imot oss i dag, selv om vi kanskje har kommet mange ganger. Takk for at du tar imot oss igjen og igjen og igjen. Jesus, du vet om jeg har sett noen som sier det at siden jeg ikke kom da, så kan jeg ikke komme nå. For du, Jesus, du venter. Du venter på oss. Du har ikke kritikk, men du møter oss sånn som du møter denne gangen og i brynnene. Du kjefter ikke å smelte på, men du bare fortalte hvem du var. Hun tok det, og hun kjente det, og hun skjønte det. Og vi hørte det at hun ble herlig forløst, og hun ble liksom fredd av hele byen sin. At du møter hver enkelt. Takk deg, Jesus. For du vil ha et møte med oss, med meg og med oss hver enkelt, for du elsker oss over alt på jord. Du døde for oss.